gente este? Partea de făcut. Bun, este activă. Urmând de la mine. O e bine, o uvare pe față. O ca alt leacht. Partea Dar ține minte. Iem. Мен, вуре, ну ты на мине. Катарина. Катарина, вуре. Вуре манге ганге. Катарина, вуре манге ганге. Мине, да. Вот ну ты на мине. Вуре манге ганге. Thank you.
Der Rort. Det er rart at en mann som ser og fjoller andre menn til seg når de elsker. Først lærer de andre stomheter, og dernest gjør seg selv til skyteskive for sin egen hånd. Hvis heller går bort og forelsker seg. Vil jeg selv bli like forvandlet og få samme splint i øyet? Jeg vet ikke, men jeg kan ikke tro det. Jeg vil ikke forsverge på at kjærligheten vil forvandle meg til en østers, men jeg vil avlegge ed på at den må gjøre meg til en østers, for den gjør meg til en slik narr. En kvinne kan være vakker, og jeg holder stand. En annen er klok, og jeg holder stand. En tredje er dydig, og jeg holder stand. Jeg gir ingen kvinne fortrinne, for alle fortrinn er samlet i én kvinne. Rik må være selvsagt. Og klok. Og dydig. Vakker må være også. Ellers vil jeg ikke se på henne. Morsom. Meget musikalsk. Ellers kan hårfarven være det som behager vår Herre. Kjekk håndfull støv og bli regjert av en egensindig leirklump. Nei takk, jeg vil ikke. Adam, sønner av mine brødre, og ærlig talt mener jeg det er syndig å gifte seg med så nære slektinger. Det pågår en slags munter krig mellom meg og signor Benedikt. Vi kan ikke møtes uten å sende et pileregn av spydighet mot hverandre. Og der kommer han til kort. I vår siste batalje haltet fire av hans fulle fem bort fra slagmarken. Og nå er han bare én igjen å klare seg med. Greier han å leve med det vett han har igjen, bare han holder på det, så det går an å se forskjell på han og hans hest. For det er hans siste rest av rikdom som kan tyde på at han er en fornuftig skapning. Hvem er det han er sammen med nå? Hver måned har han en ny hjertevenn. Hans trofasthet er som fasongen på hans skjorte. Den skifter med moten. Jeg skulle likt å vite hvem han er sammen med nå. Han smitter lett som en pest, og den som får ham, blir gal på et blunk. Får man først Benedikt-feberen, vil det koste 1000 pund å bli kurert. Det er bare lille giftige Beatrice som dømmer meg slik, og utgir det for hver verdens dom. For hun er jo all verden i egne øyne. Thank you.
Min kjære frøken Hån, lever det ennå? Hvordan skulle Hån kunne dø når hun får så god næring som hos signor Benedikt? Selv høfligheten blir til Hån i deres selskap. Så har høfligheten en værhane. Og la det stå fast at alle kvinner elsker meg. Unntatt de. Gud, mitt hjerte kunne si meg at det ikke er hårhjertet, for ærlig talt, jeg elsker ingen. Et stort hell for kvinnene. Ellers ville de bli plaget med en skrekkelig frier. Jeg takker Gud for mitt kalde blod, for at jeg føler på samme måten selv. Jeg vil heller høre min hund gjøre mot en kråke, enn å høre en mann sverge på at han elsker meg. Måtte Gud hjelpe deg med et slikt fortsett, så kan det en og en hedersmann unngå det bittre lodd og få et oppklort ansikt. Kloringen ville ikke gjort det verre hvis det var et slikt ansikt som du har. De kunne blitt en god talelærer for papegøyer, de. Heller en fugl med min tunge enn en stut med deres. Gud, min hest var like rapp som din tunge, og minst like utholdende. Men bare fortsett, for Guds skyld! Jeg er kaputt. Stanser de alltid opp. Det er deres gamle knep. Jeg kjenner dem. Skulle jeg noen gang miste mer blod av kjærlighet enn jeg kan få igjen av et vinkrus, kan de stikke ut øynene på meg med en versemakers penn og henge meg opp som skilt på døren til et horehus. Den blinde Cupido. Som han sier, den ville tyr vil bære åk med tiden. Den ville tyr kanskje, men hvis den kloke Benedikt gjør det, så tar hånden av tyren, plant dem i panen på meg. Smør opp et usset bilde av meg og gi deg en underskrift med kjempebokstaver, som når det står en god bil til leie. La det stå. Dette er Benedikt. Ekte mann. Jeg skulle likt å vite hvorfor du står der og snakker, signor Benedikt. Det er ingen som hører på deg. Beiling i giftermål og anger er som en skotsk jig, en menuett og en fransk galopp. Den første beilingen er helt og hissig som en skotsk jig, og minst like fantastisk. Giftermålet er som en ærbar og høvisk menuett, full av verdighet og tradisjon. Så kommer angeren og faller inn i en villere og villere fransk galopp til det faller i sin. Og de
De vil ikke si meg hvem de er. Ikke ennå, nei. Dette at jeg forhånska meg, og at jeg stjålet alle mine morsomheter fra boken 100 fornøyelige historier. Og jo da, det er signor Benedikt som har sagt det. Hvem er det? Jeg er sikker på at de kjenner ham godt. Nei, oppriktig talt, nei. Har han aldri fått dem til å le? Fortell meg hvem han er! Å, han er fyrstens hoffnarr. Et kjedelig fjols. Alt han duger til er å spinne opp skrøner og sladder. Det er bare smirebrødrene som kan ha noen glede av ham. Og det er ikke fordi han er morsom, men fordi han er grov. Han både morer og tirrer folk. De ler ham først, og denger ham etterpå. Han er nok her et sted i farevannet. Jeg skulle ønske han praiet meg. Jeg blir kjent med denne misshus, skal jeg fortelle hva de har sagt! Ja, gjør endelig det. Han plaffer nok bare løs et par sarkasmer mot meg. Og hvis ingen ler av det eller reagerer på det, faller han sammen i tungspinn. Så sparer svingene på en rapphønne, for så kommer ikke fjolset til å spise noe den kvelden. Selv mishandlet hun meg slik at en stokk ikke ville holdt ut. Et eketre, men bare et eneste grønt blad, ville gitt henne svar på tiltale. Hun sa, uten å vite at det var meg hun sa det til, at jeg var fyrstens hoffnarr. At jeg var kjedeligere enn et langt regnvær. Hun dynget spydighet på spydighet, så utrolig beleilig at det stod det som skyteskive for en hel armé. Hun snakker flyvende dolker, og hvert ord borrer seg inn. Hvis hennes ånde var like fryktelig som hennes uttrykksform, ville ingenting kunne leve i nærheten av henne. Hun ville forpasse alt like opp til polstjernen! Nei. Jeg ville ikke gifte meg med henne om hun så var utstyrt med alt Adam eide før syndefallet. Hun kunne fått Herkules til å bli stekevenner på kjøkkenet. Ja, til å kløve opp kubben sin for opptenningsved. Nei. Ikke snakk om henne.
De vil selv finne ut at hun er hundjevel ate i fine klær. Skulle ikke Gud ønske at en eller annen lærd mann kunne mane henne ned igjen? Så lenge hun er her på jorden, kan de ha det så fredelige helvete som i et kloster! Og folk vil synde med overlegg for å komme dit. Fordi uro og skrekk og forvirring følger henne overalt. Noen sender meg til verdens ende. Jeg gjør hva som helst. Gi meg det minste oppdrag. Så vil jeg dra til antipodene for dere. Jeg skal hente en tannpirker til dem fra det fjerneste Asia. Jeg skal finne dem lengdemål på prestekongen Johannes jakkefor. Jeg skal bli deres sendemann hos pygmeene, så lenge jeg slipper å veksle to ord med den harpyen. Er det ikke noe jeg kan gjøre for den? For den? For den? Nei. For dere? Seg. Her kommer alle i havn unntatt jeg, solbrent som jeg er. Jeg får vel bare sette meg til hjørnet og rope hei og hå om det fantes en mann. Vil du ha meg, frøken? Nei takk, mine herrer. At en kvinne har født meg, skulle hun ha min takk for. At hun har oppdratt meg, skal hun også ha mine ytterste takker for. Men kvinne får ha meg unnskyldt. At jeg ikke vil la horntoner bli blåst fra min panne. Eller bære jakthorn i et usynlig belte. Vil jeg ikke gjøre urett mot noen av dem, vil jeg gjøre rett mot meg selv. Vi er jo ikke troen eneste av dem. Og la enden på visen bli at jeg viser meg som en vis mann. Jeg vil leve som ungkar. Beatrice!
forelsket i signor Benedikt. Er det mulig? Blåser vind fra den kanten. Hun elsker ham til vanvidd. Det er ikke til å fatte. Hun sverger på at hun aldri vil la Benedikt få vite hva hun føler for ham. Det er det som er hennes kval. Hvordan skulle jeg, sier hun, som så ofte har møtt ham med spott, når hun kunne skrive til ham at jeg elsker ham. Og det sier hun når hun alt har begynt å skrive til ham. 20 ganger om natten. 20 ganger om natten står hun opp! Og så faller hun på kne. Gråter, hulker, slår seg for brystet, river seg i håret, ber og forbanner. Åh, min søte Benedikt! Åh, Gud! Gi meg tålmodighet! Hun sier at hun vil dø hvis han ikke elsker henne, og at hun vil dø før hun røper sine følelser. Og at hvis han frir til henne, vil hun heller dø enn å holde tilbake så meget som et pust av sin vanlige vrangvilje. Av sin vanlige vrangvilje. Forelsket i meg. Forelsket i meg! Jo, det må gjengjeldes. Jeg vil aldri gifte meg. Men jeg må ikke virke overmodig. De sier at damen er vakker. Og det er sant. Det kan jeg bevitne. Og Didi? Vel, det kan jeg ikke betvile. Og klok. Bortsett fra at hun elsker meg? Nå ja, det er ikke akkurat noe pluss for hennes forstand. Men det er heller ikke noe bevis for hennes dårskap. Fordi jeg kommer til å bli avsindig forelsket i henne. Jeg kommer nok til å høre en del spydigheter og gamle vitser fordi jeg så lenge har spottet ekteskapet. Men Men kan ikke appetiten forandre seg? Litt grann, oppe, nå? En mann elsker som ung en mat at han ikke kan få dra som eldre. Skal sarkasmer og fraser og hjernens papirkuler kunne styre en mann fra å følge sine lyster? Nei! Jorden må befolkes. Når jeg sa at jeg trodde jeg ville dø som ungkar, var det fordi jeg ikke trodde at jeg ville leve til jeg ble gift. Thank you.
Benedikt er glad i Beatrice. Hvis de holder av ham, er det bedre å la ham stri med sin person alene, og aldri nevne den for Beatrice. Og elsk oss Gud, jeg vet han fortjener alt det som kan bli gitt en mann. Men aldri har allnaturen skapt et kvinnehjerte av stoltere metall enn Beatrices. For hennes øyne gnistrer av forakt. De spotter alt de ser på. Hun vurderer sitt eget vidd så høyt at alt omkring blir smått. Hun mangler evnen til å elske og fatter aldri kjærlighetens uttrykk. Så selvforelsket er hun. La heller Benedikt som ild i aske forgå i sukk og tæres bort til sjelen. En bedre død er det enn at man dør av spott. Det er som å bli kilt i hjel. En ild i mine ører. Har jeg fått slikt ord på meg? For hovmod og forakt? Farvel, min pikestolthet. All selvgodhet må dø når slik blir sagt. Hold fortsatt av meg, Benedikt. Jeg la mitt ville hjerte temme i din hånd. Elsk meg, så skal min ømme tid deg svar, til vi knyttes i et hellig bånd. De sa at du hadde fortjent det, men jeg mener å vite bedre selv hva du fortjener. Jeg elsker ingenting i verden så høyt som deg. Er det ikke merkelig? Like merkelig som jeg vet ikke hva. Du må ikke tro på meg, men allikevel så lyver jeg ikke. Jeg tilstår ingenting, men jeg benekter ikke noe heller. Og du, som du ser meg! At jeg Verdig. Ikke verdig.
synd at jeg ikke kan uttrykke det på vers. Men jeg har prøvd. Jeg prøvde. Jeg finner ikke noe annet rim på min dame enn infame. Og til vil pike. Vil skrike. Og til passion, sterke gufs. Matrons erketufs. Nei, det helt klart, jeg ikke født under noen rimplanet. Og jeg kan ikke fri på festtalespråket. Then hate me when thou wilt. If ever, now. Now, while the world is spent my deeds to cross. Join with the spite of fortune, make me bow, and do not drop in for an afterloss. Ah, do not. Come in the rearward of a conquered woe. Leave not a windy night, a rainy morrow, to linger out a purposed overthrow. If thou wilt leave me, do not leave me last, when other petty griefs have done their spite. But in the one set come, so shall I taste, at first, the very worst of fortune's might. And other strains of vow, which now seem vow, compared with loss of thee, will not seem so. My mistress' eyes are nothing like the sun. Coral is far more red than her lips red. If snow be white, why then her breasts are dun? If hairs be wires, black wires grow on her head. I have seen roses damasked, red and white, but no such roses see I in her cheeks. And in some perfumes, there are more delight that in the breath that from my mistress reeks. I love to hear her speak, yet I find that music had a far more pleasing sound. My mistress, when she walks, treads on the ground. And yet, I find my love as rare as any she belied with false compare. Beatrice. Fortell meg nå. Hvilke av mine slette egenskaper var det som først fikk deg til å bli forelsket i meg? Alle på en gang. For dine feil holder jo så tett sammen at de tillater ikke en eneste dyd å blande seg inn. Men si meg, hvilke av mine gode egenskaper var det som først gjorde deg fortapt av kjærlighet til meg? Fortapt av kjærlighet? Et treffende uttrykk. Ja, jeg virkelig fortapt av kjærlighet. Fordi jeg elsker deg mot min vilje. Og på tross av ditt hjerte skulle man tro. Å, det stakkars hjerte. Hvis du trosser det for min skyld, skal jeg trosse det for din skyld. For aldri vil jeg elske deg, min venn. Du og jeg kan ikke beile i fredelig form. Vi for kloke. At du sier det, tyder på noe annet. Elsker du meg? Nei. Ikke noe særlig. Kan alle ha tatt så feil? De påstod at du gjorde.
Ikke noe særlig. Kan alle ha tatt så feil? De påstod at du gjorde. De sa du var nesten syk for min skyld. De sa du var døden her for min skyld. Langt ifra. Men elsker du meg ikke? Nei, det bare gjengjeldt vennskap. Et mirakel. Våre hender vitner mot våre hjerter. Så kom da. Jeg vil ha deg. Men ved dagens lys, jeg tar deg av min livenhet. Jeg skal ikke si nei, men... Shhh! Jeg skal stoppe munnen på deg. Thank you.